Vi er inne fra denne 18. dagen av ankesaken mot Eirik Jensen og Gjermund Cappelen. Og Martine Aurdal, det har vel knapt gått fortere i sal 250 her i Oslo tingrett før? Nei, Jon Christian Elden har blitt irettesatt mange ganger av dommer Kristel Heierdal, men fremdeles snakker han altså så fort at det er vanskelig å følge med, også for oss som egentlig har fulgt denne saken hele tingrettens behandling og vet hva han snakker om. Så jeg blir ikke overrasket hvis juryen står igjen som noen spørsmålstegn under store deler her. Han er en mitraljøse spørsmål, og som åpenbart har som formål å sette fast Cappelen i ulike detaljer, hvor han har forklart seg ulikt på forskjellige tidspunkt. For Cappelen ber også, nå må du pressere, eller hvor er vi igjen i verden nå? Altså, er jeg avhør med politiasker og bærum? Er jeg avhør med spesialenheten? Hvilken dato var det igjen? Så Cappelen må jo hele tiden stille disse oppfølgingsspørsmålene, men hva er hensikten med dette? Nei, altså det er jo for det første forståelig at Cappelen sliter med å henge med, siden alle vi andre gjør det også. Men han har jo forklart seg ulikt i de ulike sammenhengene. Han har jo gitt en historie til spanerne først, og så spesialenheten, når han har forklart seg om Erik Jensen. Og den historien har også variert litt i ulike detaljer, blant annet brukte Elden mange spørsmål på å tidsfeste en innførsel som Cappelen har forklart seg om på forskjellig vis da, i ulike avhør. Men i tillegg så har han gjort en helt annen forklaring til etterforskerne fra politiet som undersøkte han for narkotikavirksomheten. Og dette er jo det Elden ønsker å vise, at Cappelens forhold til sannheten er litt tvilsomt. Så har de også prøvd å gjøre et poeng her ute, at Cappelen plutselig visste at det var 29 telefoner beslaglagt hjemme hos ham. Så stiller han da spørsmålet, ja, hvordan vet du det? Og så sier Cappelen at det er ikke noe sammensvergelse her. Går det an å forklare på at leseren og seerne litt hvorfor man prøver å undersøke noe sånt? Ja, altså, Cappelen ønsker jo å på den måten komme imot påstanden om at han har forklart seg uriktig om Jensen av utenforstående grunner. Det har jo versert og blitt delvis framlagt i tingrettens behandling også ulike teorier om at han kan ha vært presset av andre kriminelle til å få satt fast Erik Jensen. Og vi vet jo at det er andre kriminelle som har hatt interesse av det. Jensen har jobbet opp med de tyngste kriminelle miljøene i hele sin karriere. Vi vet at B-gjengen blant annet visste at han skulle pågripes, og at de feiret da han ble pågrepet. Men for Cappelen og hans forsvarer og for påtalemyndigheten er det da viktig å si at det ikke har noe med denne saken å gjøre. Og sånn sett så er det jo en del av det som blir sagt i retten i dag som ikke blir forklart inngående, som jeg tror kanskje blir vanskelig for juryen å fange opp, fordi at de jo nettopp ikke har hørt disse argumentene og teoriene lagt frem i retten fra før. Men skal dette pågå i dag, onsdag, og i morgen, torsdag, og fredag, denne utspørringen etter planen da? Ja, det kan fort ta tirsdag neste uke også, selv om det foreløpig ikke er planlagt. Elden går jo veldig fort. Han blir oppfordret gjentatte ganger til å roe ned, og det kan, dersom han lykkes i det, så kommer det til å ta lengre tid enn planlagt. Men det er vel, det indikerer vel at han har mye å snakke med Cappelen om, eller mye å spørre Cappelen om, rett og slett? Ja, det er det, og så er nok også denne strategien med de hamrende spørsmålene en del av Eldens metode, for da blir det også lettere, kanskje, tenker han, å sette fast Cappelen på de ulike detaljene. Og det er jo selvfølgelig også forståelig at han ikke har alle disse detaljene i hodet, og Cappelen forklarer jo også at en del av de endrede forklaringene handler om at han har blitt forelagt bevis, at han har sett på regnskapene og dermed kunne tidsfeste de ulike beskjedene og opp mot ulike hendelser på en bedre måte enn han kunne gjøre på de åpne spørsmålene i de første avhørene. Men ordmitraljøsen her inne i Oslo tingrett sal 250, den fortsetter for full styrke, får vi si. Vi skal gi deg så gode oppdateringer vi kan på dagbladet.no, så følg med der for fyldig dekning videre av denne ankesaken mot Eirik Jensen og Gjermund Cappelen.